Og vi er tilbake etter jeg har minet dritt mye, så jeg har sånn stacks med stuff og stuff og stuff. Så den allerede har smeltet. Nå går vi og drøper Hydra. Ja, han vet ikke hva Hydra er, så jeg skal vise han litt, ja. Ja, det skal jeg bare, jeg tror ikke Iron Armor er bra nok, ja, men... Hva tror jeg? Jeg bare kaster rustningen min ut, fordi jeg har ikke nok inventory space. Jeg har nok. Det er ikke jeg. Så ikke plukke opp rustningen min. Jeg sa ikke plukke opp rustningen min! Synes du sa plukke opp nå? Jeg sa ikke. Slutt å plukke opp rustningen min da! Sånn, skal vi se om vi gjør noe. Da plukker jeg opp den. Så. Den. Og så. Den. Og så. Den. Og så. Den. Så bare tar jeg noen ting i kiste her. Har vi... Vi har en naturlig sånn. Yes, vi har backpack mod, men dette er en annen type backpack mod som driter å lage. Ja, hvor mye koster den? To ull, nei, det er ikke så ille faktisk. To ull, fire string og to bone og en kiste. Det er jo billig. Ja, har du noe ull? Nei. Ja. Kom, vi går og dreper Hydra. Så jeg skal lage portalen til Twilight Force da. Vet du hvordan man lager den? Nei. Vet ikke. Jeg har ikke spilt med den modden før. Jeg har spilt med ganske mange modder, men ikke... Så den ene videoen min, how to, eller ikke kutt ned det... Ja, den så jeg. Ok, først skaff så mange saplings. Lag to jern... Lag en jernbøtte først. Jeg gidder å gjøre det. Ja. Kan jeg bare gjøre det til... Nei, vet du hva, jeg trenger ikke dag for dette. Å, jeg må spise. Ich bin ein spis. Du snakker tysk. Jeg er ikke tysk snakker, men uansett... jeg er polsk snakker. Uansett, hva var det jeg skulle lage? Jo, en bucket. Så. Ja, og fyll med vann. Og hva da? Fyll den med vann. Vi må lage en infinite water source, og så gjør det her. Da ser jeg den her, så tar du hinderen til det, så bare lager du en infinite water source. Jeg vet hvordan man lager en infinite water source. Ok, da er nå i portalen vår. Bare hopper vi. Nå da. Nå, vi trenger bare... blomster! Vi trenger blomster. Ta blomster ut portalen. Alle disse gule her. Ta bare hva som heter blomster, sapling eller noe. Jeg vet ikke, bare ta det. Planter. Det er felles på det. Det er hva som heter planter eller noe. Jeg kan, det skal være sapling sånn, men det kan gå, men... Det kan bare masse sivil, og det kan egentlig. Jeg kommer ikke bare på med dette her, bare for å si det, men det er portalen vår. Jeg kødde ikke med det her nå. Det tror jeg kødde med deg, jeg gjorde det ikke. Tror du virkelig at det var portalen? Ja. Ja, for det er det. Du reagerte ikke engang! Åh, jeg er også kommet til å bli kicket fra serveren, det blir sannsynligvis mer for med overloader, så... Å nei, det er sånn at du... Blir det stoppet recordingen? Nei, løst en terreng? Ja. Ja, det var meningen. Da kan jeg egentlig bare disknitte sifra når du er der inne. Det står bare downloading terrain. Ja, den gjør det en god stund for du aner hvor stor den er, altså. Jeg har ingen annet som noe som helst. Ja, jeg tror du sa du kunne mye om flyttebis, da. Ja, da har jeg... Eller jeg kan en del, noen sånn. Er det dine? Nei. Er dine? Nei. Hva med nå? Nei. Hva med nå? Nei, nå er det bare en kylling. Hva med nå? Nei. Hva med nå da? Nei. Der var jeg der. Er dine? Ja. Legger du den der? Ja. Meningen. Communication error på min egen server. Nei. Åjo. Multiplayer, refresh. Jeg legger ikke så mye. Nei, det er i starten. Det skal gå også ned. Eller, nei, faktisk så legget jeg ikke noe i starten, men det var sånn chunk glitch, det var det eneste. Ja. Men jeg kan ikke knuse noe, da. Bare vent, ikke, bare stå stille. Det legger ikke så mye. Stå stille. Ja, men jeg knuser sopper. Stå stille. Ok, jeg skal gjøre det nå. Jeg skal bare gå tilbake til spawn. Ok. Nei, ikke gå... Vent. Ja, da. Ikke gå ut av portalen.
Der er du. Åja, jeg er inne også. Jeg skulle egentlig lage gjenskjær, men jeg kan egentlig gjøre det. Ok, ser ikke dette awesome ut? Ser ikke dette awesome ut? Jo. Bare markere portalen så du ikke går deg vil. Jeg visste faktisk egentlig hvordan man legde en sånn portal, jeg hadde bare glemt det. For jeg så Yogscast gjøre det. La på å markere portalen da, med C eller noe, for da... Åh, vi spawner med disse kjempestore med portalen da. Har du markert den? Bare vent, jeg må bare... Ikke se, jeg må bare lukke døra til rommet. En av disse tette skogene, de er kjempefarlige, jeg anbefaler ikke. Jeg anbefaler ikke at vi drar dit. Jeg skal bare ha et wood, ja. Skal vi se. Sånn. Nå er jeg tilbake, men hvor er Hydra? Vi må først... finne, men har du markert portalen? Nei. Hvor gjør du det? Hvordan gjør man det? Se på sånn større ditt, men ikke fått en waypoint. Sånn der, ja. Jeg skal bare lage et jernsvær. Jeg legger faktisk mindre i den. Nei, jeg legger egentlig ikke mye. Men det føles ut som jeg legger mindre. Fuck it, jeg legger diamond sword fordi... Ikke slå meg inn i portalen, er du gæren? Vet du hvor mye legger det blir da? Nei. Ok. Har du markert den? Om jeg har markert hva da? Portalen? Ja. Ok, jeg skal bare sjekke hvordan det er vi... Ok. Du trenger noe som heter blank magic map, og for å få det trenger vi en magic map focus. Åh, lordi, vi må dra til nedre egentlig, ellers så må jeg være kjempeheldig å finne. Men siden vi har raised min map, så kan det ikke bli så like vanskelig. Så like vanskelig? Ja, så like vanskelig. I'm a grammar pro. Hva ser du til dekkordene? Jeg har jo et eller annet dyr her. Ja, det er mange fine dyr her. Og så er det rådyr. Drep det. Go in for the kill. Dropper veldig mye mat og leather, så det er veldig lurt å drepe dem. Go in for the kill igjen. Yeah. Ja. Hadde vært awesome for at jeg sitter greid å ta Tyra første episode, fordi du vet ikke. Ok, skal vi si at jeg offrer to diamonds for å spawne i mappet. Hva sier du til det? Det sier jeg greit. Så jeg bare kaster bort to diamonds, ok. Skal vi se. Sheet mode. Hå! En bok! Åh, faen der. Light blue. To diamonds er nå slettet. Og nå har vi kartet. Bare vent, jeg må avslutte episoden. Tusen takk for å stå på. Jeg må sverre stikke. Og ha det bra.